Det var en gang et eventyr som gikk som en sang. Der merkelige ting ble blandet inn, så hør nå her. Det startet med at Røde Lev ble jaget av to bjørner, mens Askeladden der så Linus het og kjempeørner, og ropte kom bli med, og alle gjorde det, høyre foten frem, og så riste lite grann. Og mens de danset kom den stygge andungen og spurte, kan jeg bli med på Linus, for det er min beste styrke, og alle ropte ja. Det gjorde anden glad, venstre foten frem, og så klappet lite grann. Så kom en politimann og stoppet festen, for dette er ikke Ville Vesten, og Linus det er forbudt. Dette er vårt eventyr med mange rare mennesker, og alle de som ikke passer inn, men det gjør ingenting. For vi vil ta deg med til et veldig morsomt sted, der ting vil skje som du ikke regnet med. Ta det med ro, vær stor og med nå. Så kom jeg kjører der og tok med prinsens hjem på erten. På veien ut så møtte de en gutt og gled og kneppen. De startet krangelen og ville stoppe meg. Gutten sa min kamp, kjører bare sparket ham. Men så fikk bjørnen en sånn at det dette, og takket frem med røde hekter. Sammen startet de krangelen. Dette er vårt eventyr med mange rare mennesker, og alle de som ikke passer inn, men det gjør ingenting. For vi vil ta deg med til et veldig morsomt sted, der ting vil skje som du ikke regnet med. Ja, hør og se hva vår som kan med. Alle klappet og gikk sammen rundt i ring. Hei, at ikke alle var så glad gjorde ingenting. For alle venner var og ville danse, ja. Høyre foten frem, og så skjenke litt grann.